Dere velsignet her på Færøyene. Det skal jeg bare love. Det en utrolig styrke når Guds folk kommer sammen og opplever det fine fellesskapet som vi ser her. Og gledelig er det å få lov til å være sammen med dere. En stakkars kar fra Norge kommer her til Færøyene, så takk for tilliten. Hadde en god venn i Israel, Moshe Ben Smul het han. Han satt ofte på mandagene på Beit Norvegia med trekkspillet sitt. Og så sier han til meg, Gordon, du må lære hebraisk. Ja, hvorfor det, sa jeg? Jo, sa han, det er det vi skal snakke i himmelen. Ja, sa jeg til ham, men hvordan vet du det, sa Moshe? Jo, sa han, det skal jeg si deg. Det tar en evighet å lære det. Så en ting kan jeg få trøste deg med, det er jeg helt sikker på. Det blir ikke færøysk vi skal snakke der. Jeg klarer å lese ganske mye færøysk, men jeg klarer ikke uttalelsen. Den er veldig, veldig spesiell. Unni og meg, vi har vært veldig knyttet opp til familierelatert arbeid, så vi har stelt veldig mye med ektepar og ektepar-weekender og konferanser gjennom årene. Jeg husker vi var nygift, og dette er før mobiltelefonens tid. Og så bodde jeg hos, det var Indre Misjon, et sted på Vestlandet i Norge. Et eldre ektepar, de hadde vært lærerpar, begge to. Og de hadde bare hustelefon. Og når du har hustelefon, vet du, så må du spørre pent, kan jeg låne telefonen? Og de hadde det midt i stua, så vi var kommet hjem fra møte, og mannen satt der midt i stua, og jeg spurte om å få ringe hjem til Unni. De var jo nygift, og du vet hvordan det er. Og kona, hun var på kjøkkenet og drev og stilte. Og så, vet du, vi klarte jo ikke å unnvære oss å si darling og love you og miss you, og det gikk på engelsk og norsk. Og når jeg var ferdig, så senket han avisen, så sa han, det var mange superlativer, sa han. Og så sier jeg til han, sier ikke du noe godt til kona di? Nei, vi har vært gift nå i over 50 år. Hun vet jeg er glad i henne. Ja, men du bør si noe godt til henne. I alle fall ikke når du sitter her, sa han. Så tenkte jeg, nå skal jeg gire på. Så sier jeg til han at du har vært gift i så mange år, jeg er nygift, og du merker jo at vi synes det er godt å oppmuntre hverandre. Og det er viktig at du lærer å oppmuntre kona di og si noe godt til henne. Og nei, jeg gjør ikke det, sa han. Ikke når du er her i alle fall. Og jeg holdt på, så plutselig så tok han mot det seg, så sa han, Anna, sa han, jeg er glad i deg. Og så kommer kona ut fra kjøkkenet, og så kikker hun på meg, og så kikker, hva var det du sa, Anders? Jeg er glad i deg. Skal du dø, sa hun til ham. Så du må passe deg at du er flink til å si mye godt til kona di. Det er veldig viktig, det skal jeg love deg. Så å være raus med ordene, det er en veldig, veldig hemmelighet. Når det gjelder møtene som vi har, så er det viktig at du er klar over det er forskjell på bibelundervisning og mer vekkende forkynnelse. Jeg kunne godt understrekt og kjørt veldig mye bibelundervisning. Jeg legger vind på denne helgen og forkynne en del vekkende, sånn at du skal merke det profetiske ord. Det er med å vekke oss i denne tid. Vi skal slå opp for Bibel, og jeg har kalt tema når det gjelder det vi skal løfte fram. Hva sier Skriften om denne tid? Og overskriften over møtene, det er jo Israel, profetordet og endetid. Og nå ønsker Jeffrey å ha enda mer spesifikt, men jeg står litt fritt i forhold til det. Så i kveld skal vi komme inn på en del av det som er annonsert, men jeg vil legge fram det som jeg kjenner brenner i hjertet mitt i kveld.
Vi slår opp i Matteus evangelium, i det 13. kapittel. Matteus evangelium, det 13. kapittel, og vers 34 og 35. Alt dette talte Jesus til folk i lignelser, og uten lignelser talte han ikke noe til dem. For at det skulle bli oppfylt, som sagt ved profeten, jeg vil åpne min munn i lignelser, jeg vil tale om det som vært skjult, fra verdens grunnvoll ble lagt. Så går vi til 2. Peters brev, i det 1. kapittel, og i vers 19. Dess fastere har vi det profetiske ord, som dere gjør vel akte på. Det som en lampe som lyser på et mørkt sted, inntil dagen lyser fram, og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Og så går vi til Johannes åpenbaring, det 19. kapittel, og det er jo den siste boka i Bibelen, og så står det slik i vers 10. Johannes åpenbaring, kapittel 19, vers 10. Da falt jeg ned for hans føtter for å tilbe ham. Men han sier til meg, vokt deg for det. Jeg er din og dine brødres medtjener. De som har Jesu vitnesbyrd skal du tilbe, for Jesu vitnesbyrd er profetordets ånd. Så ber vi Herre om din nåde. Vi ber om din visdom. Vi ber om din åndsåpenbaring over ordet ditt, at du må få tale til oss, og la den enkelte merke du gjør ordet levende. Ber som din tjener om nåde og visdom. Amen. Når det gjelder Bibelen, så vet du Bibelen er en mektig historisk bok. Men Bibelen er også en mektig profetisk bok. Og da er det viktig å være klar over, når vi leser Bibelen, så er det viktig å skjønne den profetiske siden av Guds ord. Og så sto det her at Jesu vitnesbyrd er profetordets ånd. Eller om du vil, profetordets ånd, det er vitnesbyrdet om Jesus. Så når vi løfter fram det profetiske ord, så er det viktig å være klar over det er Jesus som er selve overlyset for det vi løfter fram. Det er han som skal være midtpunktet, og det er han vi skal være med og løfte fram. Det som er interessant, er det at når det gjelder Bibelens første profeti, den står i 1. Mosebok, i det 3. kapittel og i vers 15. Der har du Bibelens første profeti, og den lyder slik. Fiendskap, sier Gud, setter jeg mellom deg, sier han til slangen, til djevelen og kvinnen. Mellom din ett, sier han til djevelen, og hvem er slangen sitt? Det er Antikrist. Og hennes sitt, hvem er kvinnen sitt? Det er Kristus. Han, altså Kristus, skal knuse ditt hode, sier Gud til slangen, til djevelen. Men du, sier Gud til slangen, skal knuse hans hæl. Det som er interessant, er det at når det gjelder dette og denne profetien, så går det altså 4000 år ifra Gud sier dette og fram til Golgata. 4000 år tok den profetien før den gikk i oppfyllelse. Og når du leser ifra dette kapittel, så vet du, ifra dette punktet, så går det 2 linjer igjennom hele Bibelen. Den ene linjen er det vi kaller for Kristuslinjen, med alle forbildene. Den andre linjen, det er den antikristelige linjen, og målet for antikrist har alltid vært å ødelegge for Guds plan. Men det er veldig viktig å være klar over, ifra den profetien ble talt, og til den profetien ble oppfylt, så gikk det 4000 år, som jeg sa, og oppfyllelsen av den profetien, den skjedde der på det midterste kors på Golgata-høyden. Den største profetiske hendelse og begivenhet som har skjedd
i hele historien og fått betydning for alle tider, det var når Jesus kom og ble født inn i vår tilværelse. Der i Betlehem, i fattigdom, kom han. Og så vet du, hans mål med sitt komme, det var Golgata og forsoningen. Så den største profetiske begivenhet er Jesu komme, hans død og hans herlige oppstandelse. Og derfor vil jeg understreke for deg, det som er viktig i dag å løfte fram, det er ordet om korset. Korset er universets sentrum, og vi blir aldri ferdig med korset. Det er vår seier, det er vår forløsning, det Jesus ropte når han ropte ut, det er fullbrakt. Da var det han sonte all verdens synd og betalte all verdens skyld og brødet. Halleluja. Du som er kommet inn her i kveld, er du klar over du blir aldri ferdig med korset? Er du klar over at hvert eneste menneske er merket med korset? Jeg hadde en begravelse for noen år siden. Jeg har hatt hundrevis av begravelser. Men jeg hadde en begravelse, og det var en god nabo som vi hadde der vi bodde da. Og denne naboen, han var ingen kristen. Han var ateist på sin hals. Men 14 dager før han døde, ingen trodde at han skulle dø 52 år gammel, så 14 dager før så var han og hans fru inne hos Unja meg og spiste kveldsmat. Og når han satt der og spiste kveldsmat, så vet du, tidligere hadde kommet inn på Israel, så hoppet han på å fly i lufta. Han var så sint på alt som heter Israel. Men når du har en nabo, så er det din misjonsmark. Og vi holdt på å varme dette ekteparet. Og så sitter vi der denne onsdagskvelden og har kveldsmat. Da var han en moden frukt. Og da hadde vi samtalt så mye. Så den kvelden, når jeg snakket til han, så sa jeg videre, tror du at Jesus døde for all verdens synd? Ja, det gjør jeg, sånn. For du har jo fortalt så mye om det, så jeg tror at han døde for all verdens synd. Jeg tror du at han døde også for dine synder? Ja, selvfølgelig, sa han. Hvis han døde for all verdens synd, så døde han vel også for min synd. Ja. Så kikker jeg på han og sier, men da er du frelst. Nei, nå tuller du, sa han. Det er ikke så lett. Så lett er det, sa han. Du har bekjent at Jesus døde for all verdens synd. Du har bekjent at han døde for dine synder. Og du har sagt at det tror du på. Og med hjertet tror du, og du blir kjent med munnen. Nå er du frelst. Ja, jeg må jo gjøre noe, sa han. Ja, hva er det du vil gjøre? Nei, det vet jeg ikke. Det vet jeg, sa. Nå må du takke. Nå folder vi hendene, og så skal jeg be, og så ber du. Jeg har aldri bedt en bønn, sa han. Nei, men det er greit. Nå takker jeg først, og så etterpå, så sier jeg, nå ber du etter meg. Og så siterte jeg en strofe. Takk, Jesus, for at du nå tar imot videre. Takk at ditt blod renser han fra all synd. Og jeg kjørte på, og når vi sa amen, så kikker jeg på han, så sier han, det var merkelig, sa han. Ja, hva er det som er så merkelig? Det er noe som er skjedd her inne, sa han. Ja, hva er det som er skjedd der? En fred som jeg aldri trodde gikk an å få. Og det har du fått nå plutselig, sa jeg. Ja, helt. Jeg skjønner det ikke, sa han. Og så omfavnet han kona Sissel. Jeg er virkelig glad i det, sa han. Og hun hadde vært søkende før og kom på avstand. Begge to tok imot Jesus. 14 dager etterpå, en lørdag, så går hun ned for å stille frokost. Og når hun kommer opp for å vekke han, sier det klart, så ligger han død i senga, 52 år gammel. Den begravelsen, jeg var på Vestlandet og hadde møte, og så ringte hun, Gordon, videre død
Jeg fikk nesten sjokk. Og så sier jeg, du må ha begravelsen. Ja, så det greit. I den begravelsen så var 80% av de som var til stede, og det var en veldig stor begravelse, det var humanetikere og ateister. Etter begravelsen så kommer det en ung herremann fram til meg, og så kikker han på meg, så sa han, jeg er humanetiker, og jeg er professor, sa han. Og jeg tenkte, jeg har sikkert sagt noe som kan ha støttet. Og så kikker han på meg, og så sier han, jeg beundrer dere kristne. Dere kan bringe håp også i en sånn situasjon. Så kikker jeg på han, så sa jeg, det er jo leit seg. Det er dumt at du, som er en oppegående mann, går rundt, og du er merket av Gud, og så tror du ikke på han, sa han. Jeg er ingen merker av Gud, sa han. Så kikker han på den flotte dressen. Jo, sa han. Øynene, nesa, munnen, danner et kors. Og når du slår ut hendene slik, blir det et enda bedre kors. Du kommer aldri til å få fred før du vender deg til Jesus og tar imot han. Du er merket for evigheten med korset. Så kikker han på meg og sa, sa han. Og så snudde han ryggen. Da hadde jeg fått inn et skikkelig skudd, og jeg tror han er blitt frelst. Amen. Ord om korset, det er en Guds kraft til frelse. Så den største begivenhet som har skjedd gjennom alle tider, det var Jesu komme, hans lidelse og død. Den nest største begivenheten som Bibelen taler om, det er at Jesus skal komme igjen. Først kommer han som brudgom for å hente sin menighet. Dernest kommer han som frelser og redningsmann for sitt jordiske folk Israel, når han kommer ned til Oljeberget. Men først, som vi skal se litt på i morgen, da kommer han bare ned i lufthimmelen, og vi skal løftes i skyer i et nu. I løpet av en milliontedel sekund så blir vi borte, og så skal vi møte Jesus. Tenk hvor forsømt dette er i forkynnelsen. Det er den nest største begivenhet som Jesus har lovet og sagt han skal komme igjen. Og for å forstå dette så er det viktig at vi må se den profetiske siden i Guds ord, som jeg skal berøre litt nå i kveld. Viktig å være klar over at Bibelen er full av mange tegn. Og for 20-30 år siden så var det et og annet tegn som blinket. Et og annet lysglimt som blinket og fortalte. I dag blinker alle de profetiske lyskasterne, og de forteller at vi er inne i høyprofetiske og høydramatiske tider. Og da er spørsmålet, lever vi nå i de siste dager hvor Jesus kommer snart igjen? Da vil jeg si til deg, det store tegnet som du bør gi akt på, det heter Israel. Dette landet som Gud sendte sin sønn til. Dette landet som har betydd så mye for hele verden. Dette landet som betyr så uendelig mye for hele verden. Dette landet er det Gud har utvalgt seg. Og derfor vil jeg si til deg, og jeg liker å sette ting veldig på spissen. Og hør hva jeg sier nå. Jesus kunne ikke komme igjen for 40 år siden. For staten Israel var ikke gjenopprettet. Jesus kunne ikke komme igjen for 40 år siden. For Jesaja 35 sier, ørken som du har her nede, ørkenen var ikke begynt å blomstre, det er den i dag. Nå skal jeg vekke deg skikkelig. Jesus kunne ikke ha kommet igjen for 10 år siden. Og hvordan kan jeg si det? Ut ifra hva Jesus sa. Hva var det Jesus sa? Han sa om dette folket, det skal hates av
alle for mitt navns skyld. En sånn verdensomspennende antisemitisme, en sånn verdensomspennende Israel-hat som det vi er vitne til i dag, har verden aldri, never ever, vært vitne til. Og det er et mektig tegn det vi ser i dag, hva Jesus sa. Dette må skje. Og derfor vil jeg si til deg, jeg tror at vi er inne i de siste dager av de siste dager. Der er ingenting i dag i de profetiske ord som hindrer Jesus fra å komme igjen. Han kan komme nå. Tenk på det du ser. Er staten i Israel oppfyllelse av profetier? Nei, svarer den katolske kirke. Nei, svarer den norske kirke. Nei, svarer mange kristne i dag. Israel har ingenting med det. Men hva er det turistministeren i Israel sier? Ja, sier han, Bibelens profetier, de oppfylles. Og Israel er det store tegnet som vi bør jakt på. Tenk på det. Verdens jødiske befolkning var i 1936 16,6 millioner. I dag er Israels befolkning på verdensnivå litt over 16 millioner. Og når vi da tenker på Gaza, som er i fokus, i 37 så var det 350 000, og i dag er det tallet 2,1 millioner. Så du skjønner, dette landet har Gud utvalgt, og dette landet har Gud en veldig plan med. Og nå skal jeg ta deg med, skal vi stå opp og lese et par interessante steder. Og i Esekiel kapittel 36, det vi leser der, kaller vi for Israels gjenreisningskapittel. Og det begynner slik: profeter om Israels fjell og si, hør Herrens ord, dere Israels fjell. Og hva er Israels fjell? Det er det du ser her. Nå vet jeg ikke om det skinner igjennom. Det er det som heter Judea og Samaria. Du har Jerusalem, Judea og Samaria. Det er det som er Israels fjell. Så sier Herren, Herren, fordi fienden ropte ha-ha hva dere sa. De evige hauger er blitt vår eiendom. Se hvordan Judea og Samaria er delt inn i dag i A, B og C-områdene. Og se hvordan muslimene har overtatt, og de har A- og B-områdene, og Israel, jødene selv, bor i C-områdene. Og så sier de, evige hauger er blitt vår eiendom. Og så sier han i vers 3, fordi de ødelegger og lengter etter å sluke det fra alle kanter, så det kan bli andre folks eiendom. Og for det der kommer på tunger og i lepper, i ondt rykte blant folk. Det er jo rett inn i hva vi opplever i dag. Derfor sier Herren, derfor dere Israels fjell, hør ordet fra Herren. Og så gir han de et mektig og gir de rike løfter. Jeg skal ikke lese mer der for tidens skyld. Jeg kunne ha tatt det med og gått igjennom, for det er mange bibeltimer i det kapitlet. Men Israel er jeg ikke bekymret for. Det er det eneste landet i hele Midtøsten som er garantert å overleve. For Jesus selv har sagt han skal komme tilbake og sette føttene på Oljeberget, så landet Israel vil ikke gå under. Og for å understreke hvor sikkert det er med Israel, slå opp i Jeremia i det 31. kapittel. Der sier han, Gud sier han, fra vers 35 og 36 og 37. Gud som satte solen til å lyse om dagen, månen og stjernene som lyser om natten. Og så sier han, hvis disse lover med sola og månen og stjernene, hvis de skulle slukke, at det ble mørkt, de ikke lenger fungerte, da skal Israel også opphøre å være mitt folk. Så vær i dag, tenker Gud, velsigne Færøyene med så fint vær både i går og i dag. Vi syns det trengte litt god varme, vet du, så vi tok det med. Og i går når vi har vært ute og gått, så har jeg sagt, prise Gud, så når jeg har sett sola skint her over Færøyene. Du står bak dine løfter.
Og når månen og stjernene har tittet fram i går kveld, så har jeg sagt, prise Gud Herre, du står bak dine løfter til dette folket, og du skal føre retten igjennom til seier. Første gang jeg kom til Israel, det er 42 år siden. Da var jeg 30 år, så da trenger ikke du sitte og gjette. Jeg er altså 72 år gammel. Så jeg begynner å bli en gammel mann. Så skal du være klar over det som har skjedd på disse 42 årene. For jeg har vært der nede 70 ganger med grupper, og hun har vært med også svært mange ganger. Og i alle de årene som vi har vært nede i Israel, og se hvilken utvikling, når vi ser på fikentreet, som er et bilde på Israels nasjonale liv, ser hvordan det har spirt, og ser hvordan dette folket har vært med, og så er det helt utrolig å være vitne til. Og så skal jeg si deg noe veldig interessant. Du vet, vi skriver i dag år 2025. Mens Israel skriver sin tidsregning 5786. Det er det som Israel opererer med. Men i dag så er Israel, rabbinerne, kommet til en annen tidsregning. Det er mange forskjellige måter å regne ut på. Den gregorianske kalender, den julianske tid, måneder, soler, mayafolkets soler, skudder og så videre. Men rabbinerne i Israel er kommet til at de har mistet 202 år som ikke de har regnet med. Det er 70 år når Israel var i fangenskap i Babel, og så er det altså 132 år med alle de ugudelige kongene etter kong Salomo. Altså til sammen 202 år. Og når du legger det til, så kommer du frem til 5908 eller 88. Altså da er det bare 12 år igjen til år 6000, altså millennium. Og da er det gått 120 jubelår. Et jubelår er 50 år siden skapelsen. Altså 120 jubelår er gått ifra Gud skapte himmel og jord. Og da står vi foran 12 år før det 7. årtusen begynner. Jeg tror vi er inne på meget interessant, og hvis det stemmer at det er bare 12 år igjen til år 6000, da er vi inne på mye profetisk som jeg skal la ligge for ikke å være for spesifikk. I stedet for å beundre og takke dette folket, har de blitt møtt med fordømmelse, motstand, og mye kunne vi trekke fram. Men jeg nevnte i går, og jeg vil komme også inn på i dag, tenk på den 7. oktober for snart 2 år siden, i 2023. Det vil stå som en sorgens og en smertens dag for dette folket, hvor disse 1200 ble massakrert, uskyldige mennesker, fordi de var jøder. Massakrert på en av de mest grusomme måtene. Her var det mødre, her var det små barn, her var det unge, og her var det eldre. Kan vi fatte hvilken lidelse? Og så snakker de om Israel driver med folkemord. Nei, Israel var gjenstand for et folkemord. Og derfor er det viktig at du er klar over det som skjedde den 7. oktober. Denne dagen hadde Iran, Irak, Jemen, Hamas på Gaza, Hizbollah i Libanon og Syria, 6 forskjellige hold hadde bestemt at de skulle slå til denne dagen, men så slo Hamas til litt for tidlig denne morgenen, og de andre klarte ikke å samkjøre. Og hadde alle disse slått til på en gang, skal jeg si det hadde blitt et blodbad nede for Israels del. Og så ser vi da at verden skjønner ikke hva Israel har stått i opp igjennom tidene, men jeg vil understreke for oss i kveld, det Israel har stått i 77 år, fra staten ble gjenopprettet den 14. mai 1948, det har vært en kamp mot den islamske verden.
Derfor vil jeg si til deg, Israels kamp i dag blir Vesten, Færøyene, Norge, Europas kamp i morgen. Det bør du legge på hjertet. Så vi lever i veldig interessante tider, og veldig spennende og høydramatiske tider. Mye kunne vi ha løftet fram, og da vil jeg, du skal være klar over når du ser på dette, legg merke til hvordan de siste årene så 613 000 tatt liv av i Syria. 380 000, det kommer opp i 400 000 nå, tatt liv av i Jemen. 240 000 tatt liv av i Afghanistan. 500 000 tatt livet av i Sudan. 300 000 tatt livet av i Irak. Og 62 000 tatt livet av i Nigeria siste tiden. Og verden bryr seg ikke. Vet du hvorfor det? Det ingen jøder som involvert. Ser du dårskapen? Ser du hva Israel står i? Så ingen protester, ingen kritikk, fordi at jødene ikke involvert. Og så ser du da, lagrene på Gaza, de sprengfulle. Men det Israel som får skylda. Og nå skal du høre noe tragisk, hva FN bestemte her for noen måneder siden. FN har en linje når de skal komme inn på om det sult og underernæring, så har de en limit på 30. Men når det gjelder Gaza, har de senket den limiten til 15. Og dermed er det klart, da kan de virkelig kritisere Israel, at det må være mye kaotisk på Gaza. Men det mat nok, som jeg viste i går, der bilene kommer inn, men Hamas stikker av gårde med dem. Hvem var det som startet Gaza-krigen? Det var Hamas. På hvilken side terroristene på Hamas? Hvem det som holder disse gislene? Det Hamas. Hvem det som stjeler maten? Det Hamas. Hvem det som ikke vil være med på våpenhvile? Det Hamas. Hvem det som media anklager på denne bakgrunnen? Det Israel. Kan du tenke deg? Og hvis du da ser på neste kartet, tenk på de 1400 årene som gått siden islam kom på banen, så har islam tatt liv av 170 millioner av sine egne. Skjønner du hvilken åndskamp som raser? Og jeg må jo si, når du ser på det kartet der, her ser du den broa som var full av protest i London mot Israel. Men når druserne, 5000 druser ble tatt liv av denne hæren inne i Syria, det var ingen som protesterte. Og en politiker som sitter i Oslo, han sier, NATOs burde bombe Israel, sier han. Kan du tenke deg? Derfor ser vi hvordan denne kampen den bare tilspisser seg. I 1967 var det en mektig krig. Den varte i 6 dager, og det var en utrolig krig som overrumplet hele den arabiske verden, spesielt med Syria og Egypt. Og så hadde vi denne berømmelige 12-dagerskrigen som Israel hadde mot Iran. Ingen kan forstå hvilken genistrek begge de to krigene var. Men Herren, han har overblikket. Jeg skal ta fram en annen profet i forbindelse. Det andre tegnet som jeg skal løfte fram litt, handler om det antikristelige makt og system. Og da når vi går til Daniels bok, så finner vi, jeg blir begeistret når jeg leser Daniels bok. For en flott mann, ung mann, innviet til Gud ifra ungdommen av. En helstøpt, salvet. Og hvordan denne ungdommen sto rakrygget, gikk ikke på kompromiss, var tro mot ordet. Han hadde et utpreget bønneliv, som jeg må si til etterfølgelse, denne unge, flotte mannen. Når engelen Gabriel skal beskrive Daniel, så sier han i Daniel 9, vers 23, Daniel
høyt elsket av Gud, sier han. Og Esekiel beskriver Daniel i Esekiel 14, vers 14 og 20, så sier han, Daniel er et eksempel på et rettferdig menneske. Daniel fikk mange syner, han fikk mange åpenbaringer, og derfor sier vi, Daniels bok, det er verdenshistorie som er skrevet på forhånd. Og det interessante med Daniel, når du leser Daniel, det 2. kapittel, der får Daniel se dette mektige gudebildet. Og han får se hodet er gull, brystet er sølv, rundt livet så er det kobber, benene er av jern, men føttene er en blanding av jern og leire. Og det som Daniel får se, er disse 4 mektige verdensriker. Og når du ser disse 4 mektige verdensriker, så vær klar over at disse mektige verdensriker, det babylonske, det medopersiske, det greske og det mektige romerske riket, alle disse 4 verdensrikene, de falt og gikk til grunne fordi de løftet feil på Israel. Er du klar over det? Grunnen til at de gikk til grunne, de løftet feil på Israel. Og Daniel, han får se, når du går til det 7. kapittel, så får han se 4 spesielle dyr. Han får se det første, som hadde løvevinger. Det var likt en løve med ørnevinger, det er det babylonske. Det andre, det var likt en bjørn, det reiste seg på den ene siden. Det var det persiske, altså en del av det som er det iranske riket i dag. Det tredje var lik en leopard, fuglevinger på ryggen, og det var det greske. Og så fikk han se et 4. dyr som var fryktelig, forferdelig, og det var overmåte sterkt. Og da han får se dette, så er det viktig å være klar over verdensrikene blir fremstilt som dyr. Og da er det rovdyrmentaliteten på verdensmaktene som kommer fram. Og da er det viktig at du forstår det 4. riket Daniel fikk se, det var annerledes enn alle de andre dyrene som hadde vært før. Og det at det var annerledes, det betyr at det står for destruktive, nedbrytende krefter som vil prege de siste dager og endens tid. Og dette dyret blir beskrevet. Det var fryktelig, det var forferdelig, og det var overmåte sterkt. Og det hadde store tenner, det åt og knuste, og det tråkket ned. Og dette riket hadde stor innflytelse. Hør, dette riket var, men dette riket skal komme igjen. Og vi ser dette riket fungere i dag i denne verden. Og da vil jeg understreke for deg, og nå skal jeg vise deg noe. Jeg tror jeg viste noen av disse bildene, men jeg skal sette det i perspektiv. Du vet, i fjor hadde vi OL i Frankrike. Tenk at OL begynte med å harselere med nadværen. Da våknet den katolske kirke i Frankrike, og hva skjedde? OL måtte legge seg flat. De mente det var et skikkelig harselas, det som de drev med. Men en ting var åpningsseremonien, for det var mye harselas. Men nå må du følge med. Hva var det som skjedde på avslutningen? For avslutningsseremonien var et så tydelig fokus på det 4. riket, med det destruktive som kom til syne. Hvor mange så OL-avslutningen i fjor? Ja. Og det jeg nå skal vise for deg, er det veldig få som har reagert på. For hva var det de fikk se? De fikk se djevelen, altså Lucifer. Han kom dalende ned som en stjerne. Og det ble sagt at nå er han kommet, og hvordan øynene skulle være rettet mot ham.
Og så gjør han noe. Han tar et flagg og planter i jorda som en proklamasjon. Og hvilke farger er det på det flagget? Det er det israelske. Ser du det? Dette flagget planter ned som en proklamasjon. Og hva skjer videre? Tenk at avslutningsseremonien viser dette. Se hva som skjer videre. Det som skjer, er det at det kommer fram 3 personer. Den ene den falske profet, den andre antikrist, og så ser vi djevelen selv, Lucifer, der i midten. Om ikke det er nok, så kommer det fram et nytt bilde av en hodeløs engel som representerer forfølgelsen av de kristne under trengselsperioden. Kan du tenke deg? OL-avslutningen viser et sånn et bibelsk perspektiv av det jeg nå preker for deg i kveld. Og de fleste som så det, har ikke reagert noen verdens ting. Om ikke det er nok, så ble det senket ned en ring. Og denne ringen som ble senket ned, representerte makt og djevelens Lucifers kongedømme som nå ble etablert. Og så heiser de denne ringen opp for å vise nå er Satans rike komplett over denne vår jord. Om ikke det er nok, så viser de altså de 5 verdensdelene vi har over verden. Og så finner du verdensmappen hvor Israel er lokalisert, og det blinker et lys som gjelder Israel. Og så avsluttes det med at Lucifer blir løftet opp og tilbedt. Og dette kan du lese om i Åpenbaringsboken 13, Åpenbaringsboken 17. Og da vil jeg si til deg i kveld, du må være steinstokk blind. Du må være døv hvis ikke du skjønner hvilke åndsmakter som er i bevegelse. Amen, skulle du ha sagt nå. Du er på vekkelsesmøte. Hør, Europa er i dag klar for antikrist. Europa har kastet Gud ut. Europa har invitert Babylon inn. Europa eksponerer satanisk tilbedelse. Europa eksponerer liberal livsstil og etisk forfall. Europa promoterer globalisme. Europa er i dag meget anti-Israel. Jeg skal si vi er inne i høyprofetiske tider. Hvis ikke du blir sjokkert av det du nå hører og ser, da er du iskald og trenger virkelig å søke Herren og be om nåde i kveld. Det er tid å kjenne at Gud vil ruske tak i deg. En av de store vekkelsesforkynnerne i Amerika, det er ingen som har noe vondt å si om denne mannen som gikk hjem til Herren for 5 år siden. Det var Billy Graham. Han ble tett på 100 år. Billy Graham ble spurt når han var 55 år gammel. Så spør de Billy Graham, tror du Jesus kommer snart igjen? Vet du hva Billy Graham sa? Det må han, sa. Han nevnte ikke Israel. Han nevnte ikke antikrist. Han nevnte ikke krig eller jordskjelv. Han nevnte ikke hunger. Han nevnte ikke store katastrofer. Men han sier, når jeg ser det etiske og moralske forfall i Amerika, i Europa, utover verden, da skjønner jeg hva den profetiske klokke forteller. Vi er inne i en tid hvor vi virkelig forstår vi er inne i Noas dager, og vi er inne i Lots dager,
Og Bibelen sier, kom Lots hustru i hu. Og som Noas dager var, slik skal menneskesønnens komme være. Og det er jo dette vi står midt oppe i. Og jeg må si, når det gjelder pride, så bærer pride-bevegelsen, de bærer navnet med rette. For pride, det er engelsk, og det betyr stolt og hovmod. Hvilken stolthet og hovmod de legger for dagen. Men det skal du være klar over, at når du leser Daniels bok, hva sier Daniel? For Antikrist vil være en av de som virkelig heier på pride og det lovløse. Hva står det i Daniel 11? Guden som hans fedre dyrket, brydde ikke Antikrist seg om. Og så står det, heller ikke kvinnens lyst ga Antikrist akt på. Hvem er det Antikrist legger sin elsk på? Jo, det er andre mannfolk. Så du skjønner, Bibelen plasserer inn en tid hvor vi ser det fjerde riket som legger det ene etter det andre under seg. Og da er det viktig å være klar over hva Efeserbrevet 6 sier. Vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot maktene, mot myndighetene, mot verdensherskerne i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Her skal du se bildet av en flott kar. Fantastisk fin mann. Flott kristen. Professor. Han sier Guds folk er en provokasjon mot den moderne ideologiske staten. Og så nevner han, og da vil jeg si til deg, vet du hva jeg gleder meg over? Når jeg ser i dag i Norge, det er en ungdomsvekkelse på gang mange steder i Norge. Ungdom som reiser seg. De vil ha det real, de vil ha det virkelige. De er ikke så opptatt av lys og effekter og røyk og så videre. De vil ha forkynnelse, de vil være med å synge, de søker Gud. Og denne professoren her, han setter ting på plass av Guds folk, Guds menighet, er lyset og saltet som virker mot forråtnelsen. Og da skal jeg gå inn for landing. Jeg hadde mye mer på hjertet, men jeg skal gå inn for landing. Da vil jeg si til deg, se hva du ser der. Daniel fikk se dette mektige bildet. Det var jo fantastisk. Men hva fikk Daniel se? Han fikk se da ble løsnet en liten sten. Og den lille steinen som ble løsnet, den traff det mektige bildet, og det knustes, for føttene ble knust, hjernen knustes, og hele det mektige gudebildet, det ramlet sammen. Hvem er denne steinen? Det er Jesus. Han er snublesteinen for Israel. Han er hjørnesteinen for menigheten. Han er den knusende sten for det antikristelige system i tiden. Så du skjønner, vi hører til det seirende riket. Jesus får det siste ordet, og han skal føre retten fram til seier. Halleluja, skulle du ha sagt nå. Dere er bare så forsiktig. Men det skulle jo virkelig ropt halleluja, for han får det siste ordet. Han har overblikket, og han skal føre retten igjennom til seier. Så vi skal la gårdkrigen ligge, og vi går tilbake til dette bildet som jeg er veldig glad i. Det er det midterste kors som blir avgjørende i Midtøsten. Det er det midterste kors som blir avgjørende på Færøyene. Det er det midterste korset som blir avgjørende for hele verden. Og når du vender deg til det som skjedde på det midterste kors, der får du nåde, der får du tilgivelse, der får du hjelp, og der får du hans miskunnhet kommer imot deg. Så dag og time vet vi ikke. Vi har ingen garanti. Han kan komme i kveld. Og derfor vil jeg si til deg, er du reiseklar? Er du klar til å løftes med den dagen Jesus kommer igjen? Herre, vi roper til deg. Si nåde til oss. Forbarm deg over oss, Herre. Vi kjenner nød når det gjelder verdenssituasjonen, men du har overblikket. Vi ser når synden blir fullmoden, så føder den død. Og vi kjenner nød, Herre, også for Færøyene. For du har et ønske, og du har et mål for Færøyene, at alle mennesker skal bli frelst.
Hjelp oss, Herre, at ditt ønske og dine mål for disse øyene må bli våre mål. At du vil gå på hjertebesøk, Herre. Tale til mennesker. Derfor ber jeg i kveld for de som er kommet inn og har lyttet til ordet, at de må gi nåde og respons, Herre, de som enda ikke har søkt deg. Og jeg ber, Herre, for de som har kommet inn i likegyldighet og sløvhet, at denne kvelden i kveld blir et vendepunkt hvor de søker deg og roper om nåde. Si nåde til oss, Herre. Si nåde til oss. Vi kjenner inderlig nød, Herre, for bønnebarna som enda ikke er kommet. Vi kjenner nød for de frafallene. Vi kjenner nød for hjemmesitterne. Det er bare du som kan røre. Og vi vet dagen kommer, og du skal ryste nasjon etter nasjon. Og derfor ber vi, la de få oppleve at de blir rystet av din nåde og vender seg til deg. Amen. Vil musikkvennene komme fram? Og sangerne. Nå som vi skal gå inn i avslutningsminuttene, så er det viktig at du er klar over. Jeg har som pastor gjennom mange år viet mange ektepar. Og det er like flott hver gang å være med når vi har brudevielse. Men når vi står der, og jeg spør først mannen, vil du ha hun som ved din side står? Så svarer han ja. Vil du elske og ære henne i gode og onde dager? Og han svarer ja. Men så spør jeg bruden. Og når hun også svarer ja, så kan jeg erklære de for rett ekte folk å være. Hør, Gud svarte ja i det Jesus gjorde på Golgata kors. Han venter på ditt ja. Og når du svarer ja, så blir det kontakt med himmelen. En ny ånd flytter inn. Et nytt liv fødes her inne. Tenk hva du er velkommen til. Må Gud velsigne deg. Nå skal vi først synge 3 kor. Og vi skal synge det på norsk, for det er så enkelt. Det ene er halleluja. Det andre er Jesus lever. Og det tredje er Jesus kommer. Og nå reiser vi oss opp. Og du som søker Jesus i kveld, kan stille deg fram her. Du kan gå inn i bønnerommet der. Det er veiledere som vil være med og betjene deg. Men du har en gyllen anledning. Ikke la denne anledningen gå deg forbi. Kom nå og søk Jesus i denne kveldsstunden. Halleluja først. G-dur. Vi kjenner den hellige ånd, den er her. Den hellige ånds atmosfære er over hele dette flotte møtelokalet i denne kveldsstunden. Og du står med oss, og nå skal jeg gjøre noe som jeg sjelden gjør, men jeg skal gjøre det i kveld, for jeg er minnet om det. Du står her, og du er plaget til kroppen din. Hør, der er legedom ved Jesus sår og vunder. Nå skal jeg be en bønn, og du legger hånda på det syke stedet ditt. Du står her med angina. Du står her med ryggsmerter. Du står her med urolige ben. Du står her med fibro. Og jeg kunne ha nevnt mange ting som nå kommer opp, som Herren ber meg. Jeg skal bare stoppe der. Herren vet også om din øresus og så videre. Hør, nå legger du hånda på det syke sted. Og så er Jesus der hos deg. Og så ber vi. Og nå ber jeg, og så er du med å sukke med. Herre, du ser imellom oss er det mange syke, plagede og lidende. Du hadde et hjerte for de syke. Du hadde et hjerte for de som hadde lidelser og plager. Ja, det var bare du som helbredet all sykdom, står det. Det var ingenting som var umulig for deg. Men nå bare ber vi for de som er plaget og har sykdommer og plager de sliter med. Legg dine naglemerkede hender på de, Herre. La de få kjenne deg utgå en kraft ifra deg til legedom og forløsning.
La de få merke, Herre, at det er du alene som gjør underet. Det er ingen andre, men det er du som gjør det. Og du er hos noen nå som har hjerteflimmer. Du er hos noen nå som sliter med angina. Du er hos de som er plaget nå og kjenner ryggen verker, men du vil røre ved lidelser og plager i denne stund. Ved dine sår er det legedom. Kom du nær, Herre, og herliggjør ditt navn, og vi skal gi deg æren, for det er du som tilkommer den. Amen. Amen. Skal du holde fast ved Herre ved dine sår. Nå synger våre venner, og så står vi litt til i bønn. Og så går du ut, og så blir du med inn i bønnerommet. Gud velsigne deg. Jesus er her, og han kaller på oss i denne kveldsstund. Ja, til så er det så synes jeg vet, kom som du erst nå til Jesus.